Det er Litania. Det er Kina. Antarktis. Men med Sveits. Ja. Det er Kina. Det ligner mer på Kina. Ideen til dette prosjektet her fikk jeg da jeg begynte å smøre matpakker til sønnen min. Og det var første gang på veldig lenge at jeg forholdt meg praktisk til skjørheten og taktiliteten i matpapir. Og jeg la merke til at dette papiret fikk veldig sånn fine rivekanter. Deretter så har jeg lagt disse gjennomhullede papirbitene opp hverandre for å lage disse komposisjonene. Altså, jeg vil jo at det verket skal møtes med en viss undring av skoleelevene. At de kan se på det og spekulere eller prøve å gjette seg frem til hva det egentlig er som fremstilles. Så kommer jeg meg inn her da. Jeg var ganske glad i å tegne som barn, men jeg tenkte aldri at jeg liksom kom til å jobbe med noe som hadde med visuelle uttrykk å gjøre. Det har vært kjempegøy. Veldig fin og morsom utfordring. Sånn. Der sitter den.